Da jeg hørte hjemme i morgen, så kunne jeg slett være også om støven i heimen om det, og også i Vest-Europa. Jeg tenkte på det her, hvordan er du takksammen å bygge i noen land, her er det frier, og her er det tryggleidje, og nekka de tingene som vi mennesker her tager som en selvfyldighet, det er ikke noe selvfyldighet til nekka nøyre mennesker. Og det er øyla populært vi nøgtsemisk kanningon. Jeg vet ikke, jeg vil bo på en hotell, så kommer det gretter ikke gengat for det, så får man en teltepost her, du skal svære på nekva spurningar om du vart fornøyar vi behandlingsna og serveringsna og hva slags vinn. Edla man er en skøy.
ganga øyel høgt på i hetta at vi tilfreds vi det som vi serverer okken og det som vi få vi nøgt vi okken sjolv. Människan en man kan säga en förbrukare. Och alla sån här som en törver uppständer här uppständer ösnöt och ett utpå för att bruka ett ganska vanligt förrättningsuttryck. Men det behöver inte fortälla mig att människan inte sett in i den heim av tillvilt eller tillnäga tillvilt. Hon har ett nekv hackre mal. Det finns ett hackre mal för liv. Människan skapt til samfunnet vi god, og syndafallet en realiteter, og at alle av synd og dem fattast dårgods. Naturvisen, hun fortalte at menneskene bare en kemisk maskina som ukommende og tilvilt, og jeg må si jeg var til i en blinda prosess, og at det finnes ikke annet hakre mal i tilverden enn til lov, eller det mal som du själv kan skapa det. Så det finns en bladdyp i ammon i middelen. Det som skriften forteller meg, og det som mennesker forteller meg, det last inn i hese her boblene som vi kunne kalla for den naturalistiske heimsmynden. At det finnes ikke utanfyr, og det her inn i hese her boblene vi må skapa akkurat tilvæg. Det en øylig måneder. Jesus ble sendt inn i hendan heim, ikke for å underholde dere, men som det stendet skriva, du skal kalla navn hans her, Jesus, tog, han skal frelsa folksut fra syndotar. Frelsan pure irrelevant at tås om, hvis det ikke er nægge at blod frelst derfra. Han skal frelsa folksut fra syndotar av stedet. Rombrev tås om, man kallar Rombrev ofta for evangeliums ABC. Det løser, kan säga, människans problem, människans fortappte støve utan god. Det beskriver østene løsnene. Vi kan se det på den måten at det framsetter frelsene, men østene hvordan du kan leve. Og Jesus døg jo ikke bare for synder okkara, for at vi kan få 24 for okkara synder. Han døg østen for at mennesken kan være fri fra synderen av makt og vald. Og så forteller oss til at synden en kraft. Og mennesken, vi synder ikke bare blir fremmed fra god, men det noe som nekk mer alvarsligt og nekk større enn det, eller nekk debrare enn det, og til det at mennesken i hverdagen blir en fortjent over god. Og skal du skal du skapa en brygg, hvis en kan si det, så mellom god og menneske, og få samband etter, så måste du først gjøre noe vi fortjenskap. Og det det som Efesus brev forteller dere til, at Kristus vid krossen, han drep fortjenskap, og skapte her vi en ved i rom. Akkurat kjølsfeta ofta så, hva skal man si, han ofta så sjuk at man ser heller ikke sviksyndaren her, for jeg bruker det uttrykk. Guds ord forteller dere at synden har en kraft, at det kraft i synden han forteller dere øyne. Han forteller øyne at det et svik og synd. Og jeg halde at salmaner, leser man salmaner, 150 salmer og salmabøkene i skriftene, tar løsa mennesker fra allan hoksande og avhoksande vinklen. Altså her mennesker som så glad og lovprysar god til. Fullere løshall om åren, sier en salmister, og mormøyner som penner snærskrivans. Og David salma 23, han sier, Herren her, men mer fattast ikke. Det er period, at det lødre løv noen her, og i ikke skutjer, og her sjølven skuinner, og alt godt ut. Og så finnes det salmer her, og der halt nere i koltjattlaren. Hvor du så nyertrykt salmen du med, og så
Og med damer øyelig vel å lese salmene god terapi i mitt liv. Men det en salm som jeg leser ofte en nægre andre salmer. Og hvis jeg nok spyr meg, hva en salm leser du oftast, så kan det svære bøyna vi til salm 1,5. Hvor det så det vet jeg ikke, men det et eller annet og i salm 1,5 som ordentlig rækar djupt og i verden. Og det kan slå på salm 1,5. Her sier David, og jeg kan ikke lese alle sånn, her sier han i ørende 12, God skap i meg et rønt hjärsta, og gjør meg nødjan støvan anda innan i meg. Kasta meg ikke borster fra asjantøyne, og takk ikke høyla i andatøyne fra meg. Gjør meg at jeg gleder om frelsetøyne, og halt meg oppe ved fusen anda. Så skal jeg lære misbrottsmenn veier tøyne, og syndere skulle vente vid til tøyne. Fria meg fra blåskild god, frelsegod min, så skal tunga min feknast om rett for tøyne. Herre, let opp verrar min her, så skal mor min kunnkjøra prustøyt. Du tar lykar ikke slater av, for annars har jeg givet her til. Brenne offren teker du ikke vi. Offer til god sundebråten ante, sundebråte, sundesåra hjärsta, vannvirer to ikke god. Gjere nøyten vel i Sion, bygg opp murar Jerusalems. Ta skal der tøknas rødt offer, brenneoffer og høyleoffer. Ta skal tarver offer her av alt det her tøyne. Salmer 1,5 ikke våren til av ångon, må si. Alle salmer har en inspirasjon, det ofte en hendingar og tilbord som ligger 18-4. Vi først leser salmen som at tar sier Herre, hvor du legger borster, og tar finner ikke en årsøk. Det er årsøken mangler, det spyrer hvor i. I salmen 1,5 han i djubærene og har et djupt problem, og han var et øyla på i årsøken pura grøy i hans liv. David har haft et forhold ved Batsebo, et seksuelt forhold. Bygden nok så, eller hun pura åpen om tingene. Pensla det ikke ut mer enn nei, du kan sige, og fjellet det heller ikke, men legger tingene fram, så leser jeg bare, man sier, etter en pastor at du er være menneske og leva i en fallen heim, og er være fangt vi til som øyne forbor i menneske. Og et forhold som han har haft til en kvinne, og som han også sier, ok, at det var til, så det er livet. Hun var gift. Men han sender ham på 17 og sier vi David, vi baden. Nu er det så størst problem. Det mauren var lengt vekk, han var jo der vyvøtlen, og han var i krutsk. Og David røyner så å løse dette problemet. Hugsa til hele, mauren er vekk i et halvt år, og han kommer hjemme til, og konan hva skal man si, kommer 5 måneder eller så. Altså, vi begynner å hugsa hva hender og hva avlønninger vi hva spørninger for å være sett til i baden vi feil. Og så løs hugsa da. Så løs hugsa vi et menneske. Så han setter på et mann og få han hjem. Gav han orlov. Men til han atlanen ikke David, hun etnes ikke. Han fikk ikke mannen til det som han atlanen. Og så gjør han plan B, skriver brev, og egentlig for Uria utdatter av Vøyvatlen, vi brevene som var deia damen i Uria selv. Og da David fratt i at Uria var deier, så sier han, ja, svør ver no øynene bena nu og øynene øre å ta. Så leser det krutsk, og at hermen fattler vi krutsk til så leser vi det nå alltid være. Så kan vi halda fram. Og David tok Batsebe til kom. Men så stendte det. Men hetta som David hei gjørst var ønt og i egen herrans. Det som er mest reiande i hans her søvn, og munner vi det som mest sjokkerer meg, det ikke hår, det heller ikke mår, men det er at jeg var levd i vujar som om ikke var hent. Det var ikke klokka som ringte. Ikke for en profeten kommer til han, og utfordrer han just ned. Og han ser hva det hent. Da sier David, jeg har synda med herren. Som en dørslig av hans hendingen her, har vi Salm 1,5. Vi bøyde.
Og han inspirerar, salmen har inspirerat utrolig nekva å skriva sanger. Jeg vet ikke hvordan nekva sanger skriver utfra salmen. Vi synes jo at god skap i mer at hjertet rønt i det, og ender nødja til sal og sinna det. Vær veit mykje at her, i livet vil her nær. Lat alltid den anda virka og i mer. God gjev to mer frelse gledene av nødjen, og vi tøkt ha min sal skal prysa her. At har ofta vært sunnkje her i fyrren. At det bare næs tekster tidsen ur salmi og einal trus. Det er vattnet som Batseba bær, det er døy. Men så også er, utan affæra mer inn i tevisjen til David, at 17 fær Batseba en son vid David, som fikk navnet Salomon, og så stemte å skriva, «Tann drøntjen elskar i Herren». Det er sånne til David og Batseba, Salomon, han ble særlig, han ble herren og særlig kær. Og ta så ikke vidt her. Her er en nage som ivestyrer alt. Og alltid fært det beste på sjur, øtlån. Lugga mykje kvæl. Guds ande er akkurat som en omraknar, kan man säga. Jeg minns at vi kørte og leie en bil i Danmark, og GPS-herren var kanskje ikke ordentlig uppdaterar möjliga. Så det var fyra till fyra att man körer så säger han omregna eller beregna ny rute, som man säger. Du körer skøft. Du räknar en ny rute. Men han säger omgående vid mig att du är en busschaufför eller du riddlar köra bil eller du finner en för ett land. Det har omgående kritik. Man säger bara jag beräknar en ny rute för det. Och det är akkurat det som Guds ande alltid gör. Han räknar en ny. Synden blir omtalat som en kraft, men også som svig, som nevnt. Jeg halte at ofte halte fatt her lyser ombra 5.8. Rattvskjørt at trygg har vi skrivet god vi har okkar Jesus Kristus. Så sier man, her er lykka som nu er komna mal. Jeg føler det her at god er 24 mer, og at jeg nu rattvskjørter, jeg brukar, det er favorittverset til Martin Luther, rattvskjørter trygg har vi skrivet god. Det er som en tindren i Rombrand, 5.8, rattvskjørter av trygg. Og da man så kommer inn i satta kapittel i Rombrand, og i kjenda kapittel, så opplever du dette her strøye som heter synden, kraft til synderen her, og kapittel 6, som heter kraft til lovaren her. Og det er nesten som sier i denne sånne kjensle. Det var altså døyligt i 5.8, hva det er hent i satta kapittel og i kjenda kapittel. Ja, han omtaler jo syndene her som en kraft. Vi halta ofte til at synder er vel. Altså jeg kan velge å gjøre det som er rett, og jeg kan velge å gjøre det som er skøft. Det kan være viss rett til en viss mål. Men problemet med synden er at blir hon en vane, så er hon ikke bare et velmøy, men hon blir en kraft. Det er ikke langer jeg som velger syndene, men nå er det synden som velger med. God sier det vi Gaien, at synden, hon ligger for døren, han sier. Men du skal rå over henne, sier han. Men hun blir ikke en kraft. Og jeg har fortalt en av for hese sønner som jeg har at om utroskap i en journal. Han sier, første fer, jeg kom hjem, at han det var hent som hent, sier han. Da jeg så en vann for meg selv, at det bokstavlig spøye, sier han. Næst for det hendte, var det ikke løyga ringt. Og da jeg endet ikke noe ofte, så ble det bare en vane, og det var det.
Og det just det som har vi svitje att göra. Alltså reaktionerna blev väck. Sviksyndare. Och det reande vid David ju alltså ner och Jesus för att han reagerar släck. Han säger inte för en profeten kommer. Och så läser jag det satta kapitel säger Paulus. Han kommer vid lösningen nu på. Och lösningen är så dramatiskt. Han säger lösningen är dig. Han sammanlocknar synderna och människan. Vi förhåll till mittlen en grumman herre och en träl. En träl har inte rätten det. Han ska bara göra det som Herren säger. Så förhållet som, eller ta mynd som aposteln brukar och sätta kapitlet, det är Herren, en herre och brutaler herre och en avlukkelig träler som nöjer sig göra. Vad skal till för att bråta det här herra och träla förhållet? Jo, att det som skal till, det kan vara lösen till det hvis Herren dör, så kan trälen vara frälsad och nu angerna bestämmer ju. Men hon dör aldrig. Han dör aldrig. Och så kommer han egentligen vid lösningen och säger att är döje vi ligger med Kristus fra synden. Alltså trälaren dör. Och det är inte nämnt en herre att dominera över en deg och träl. Han har mist alla makt över honom. Och så med löte trälen är deg. Då säger han detta att jag råknar tycken som deg. Och det ska inte en uppenbering till för att kunna leva sig nöjet till. Jag råknar sig som dejan från synden. Synden misser sina makt. Och kända kapitel 2 säger han om människans förhåll till lovarna. Och nu brukar han inte förhåll till mellan en träl och en herra. Nu brukar han myndna ur en tjonarband. Och jag vill säga ett avlukkligt tjonarband. Här är en över sätter sträng kröv, det kan vara som så rött kröv, medan kvinnan, eller konan och tjonarbanden följde att hon misslyckas alla tiden och klarar sig att leva upp till några av de kröven som tjonarfälaren säger. Det är nog funkt. Hvis han är död så var han läsa tjonaren. Det är det som han egentligen säger. Men han är mer söjlöver än så, alltså lov. Men så säger aposteln att det död vi ligger med Kristus från loven. Alltså kvinnan död. Loven död inte från mer, men är död från loven. Det är nämnt att läsa det här och pröva att tillägna sig här, vad ska man säga, rent intellektuellt. Det ska alltså en åpenbering till, och det kan bli liv. Och det är kom förbi i Rombrau 6 och 6, så ändrar Rombrau 8:8, här han säger, nu är ungen fördömning för dig, som i Kristi Jesus ger. Lov livsens anda hever Kristi Jesus løst med fra lov syndarennar og deians. Det som loven ikke var ment ved til at hun var måttleis av holdene, det gjør det god da han sendte sånn sin, lykan synden holdt ofyrsynd og domfelte syndene i holdt. Jeg leser en av fra som den svenske teologen Rosenius skriver i. Han hever seg etter mye med den fine mynden, han sier, hoksa deg til at du sender på etter en håndverskare og ber han gjøre der et bor. Og håndverskaren doer sitt håndverk til lydar, men han sier, jeg kommer ved min anbån og min håndton, du må skaffe frem material. Og du kommer så og gjør håndverskaren material. Men han får träda timper som tjockt och råte och omöjligt. Så säger han detta, det är inte gäll vid håndverskaren, men han hjälparleis, han maktarleis, han får inte gjort. Det tillfället förbannat. Det är inte en mynd som han brukar här. Att människa, att okkara gamla människa förvanaligt till förvanaligt att bli reparera
det må bare dodge. Så les oss her Rambra. Og det som oppstender et nytt menneske som ikke har bruk for å bli rettforstgjort av verskene eller lovene. Det mennesket født i Kristus, og han rettvis. Det den store sannleggen. Sviksynderne fylger oss alltid, og det lumper oss det og daglig. Og det viktig at halda, man sier, Korsten Justiz, hvis jeg kjallene sier, Herre, kjenn hjertet mitt, røyn med, som David sier, som en gang. Hver egentlig det som god hever bostad seg. Hver hever han sett støvn. Ja, han stender her som 2 eller 3 kommer sammen, og i munnen navn han midt i middelen. Og tog han her i morgen, så satt som vi kommer sammen, og i navnet Jesus her. Men Salmer 1,5 sier det at offer til Gud en sundebråten ande og et sundesår hjerte. Det vanner Gud ikke. Jeg kan huske meg en lyst til det her. Jeg stender, Isaias brukar dette i siste kapittel. Her sier han, hånden min har gjort alt dette, Isaias 6:2. Således vær det til, men til hentan skal jeg vente eia mot. Jeg skal vente meg til din arma og han som hever sundebråten anda og han som skjelver for året min. Og jeg sier aldri, her sier Isaias såleis. Du så sier hin høy, han som sitter høgt, som i allar over sitter i hasa, det hvers navn høylaver. Av hattene og høylaven fjallet, av høylaven steg i byggfie, og til hånden, som sundebråten og nye tingter i andan, til atre av løvkas andatorra og nye bakterier, og gjøre livande hjärta hinnar sundesåra. Her sier han tydelig grøtt, hver og god har valgt at teka bostad. Han har valgt at teka bostad, så tog som har en sundebråten anda og sundesåra hjärta. Hetta strøyer med det, alle tog som vi ofte han kjenner fra, hva skal man si, fra det verslige, at vi skulle realisere oss selv og hversta synden og kjals og allit og alt det her som kan være så godt som det være vil. Men da det kommer til som okra gods vidskifter, da løyder god etter det sundebråtene. Det sundebråtene andre og den sundesåra i hjertet og sier her flytter jeg inn, og her følger jeg meg vel. Her vil jeg gjerne bygge. Jeg minns en sang ble det sinja, ja. Han var sikkert sunget negven, som enda så kom og vidt jo okkur frelsare øyne for en. Og så har jeg ofte hokst han, ja, så god skal komme og vidt han. Det stender også i skriften, ja, at herren til å vidt han folksut. Men jeg trykker ikke at god ønsker å komme og vidt han. Jeg trykker at han ønsker å komme og teka bostad. Og han som er fest bygg, han vidjar ikke. Han bor her. Minns han som smadrangar ut, ja, klakska sjukhus, vi pappa min og vidjar patienter og klokkan 4, mittel 3 og 4, for horen opp og en sjukhussyster hadde inn seg, vidjar tog inn av. Og aftan hos jeg om hos tingene i forhold til okkara troarløyve, at vi håper til at god kommer på besøk, og håper til at vidjar tog inn hver lunch, helst så lunch som man på nega måte kan. Faktum er at det vidjar tog inn, han kunne kanskje bestemme selv. Så det kan være ting som gjør at Guds ande får sorg, om man sier, forleter. Bandfriarens og einlage andans. Da jeg nevner at her vi tar sundebråttene andan, så vil jeg gjerne understryke et. Den sundebråttene anden og den sundesåra hjertet, jeg vil nødvendigvis ikke snakke vi her fordømingen av gjøre. Det en himmelvøyer måner i middelen til fordøming som, til destruktive, til negative fordøming som en ande legger inn av ditt hjerte.
det enda som du egna hold fordømer det vi. Og hit, ta i hele anden kommer vi sånne rattløying og sier, aha, det her er ikke godt nok i livet ikke her. Til en himmel og i måneder med. Og i åren føren i talan om fordøming som er nedbradende, hun er destruktiv. Og det stender om at han er akkærer. Han akkærer okken for å knuse okken sånt. Og det stender også så er at så holdt okken fordømer okken, så er god større enn, om hjertet fordømer okken, så er han større og han kjenner alt. Så det er ikke her i er. Jeg minns jeg leste pålagningsferierna, og Kristin kom ut ur, hvis jeg minns når det var deg skogastjalen, og affærene til himmelstegen, så møter han disse demonene som kallas for Apollyon, halvdelen kallas. Og han stiller seg veien, hessen djevelen som er omtalt, og forar jo under veien, og begynner å prate ved han. Og først han freker ved han, først han bløyer ved han, først smigrar han for han. Han bruker all knep og alle hoksande metoder for at prata vi kristen og få han med at oppkjøve alt det her og så videre. Men da han som det er ikke bedre, så kom han, begynte jeg bløva sarkastisk og sier han, aha, og to heldet her, er konkurren i landet som du har ved til, er han for å tenke med det der? Altså, tank allt det som du har gjort. Du har lukket ved at genga under og miste motet her du fast i motløse som myr. Og da du har vennet av fjallet, ta sauna i det her. Du miste baukrotlen i hånden, ja. Og han fortalte jo så alt det skøyva som han har gjort. Og sier, hva er det konkurren i landet for å si? Og så sier Kristin ved han, alt det her som du sier, det passer. Og jeg kunne lagt nekva træt. Du så regnet nekva træt som jeg har gjort, som du slett ikke nevner. Men jeg har lagt alt dette fram for kongen, for herramøyen, og han er 4 meg alt. Så jeg er pura fri. Det var liksom som det sørste trumferen til han, og så leip han over han, og så får han større bardeg fram i middelen Kristin og Apollyon. Jeg tar seg ikke om fordøming, men jeg tar seg om det rattløying, ta i Guds ante, beraknar en nødja roten, da han omraknar. Det er ting i løyene som kanskje gjenger galt. Det er ikke vi fordøming å gjøre. Det er en rattløying. Det er faktisk det som vi sutja her tja David. Det er sunde brotna hjärsta er en fortrett for at Gud kan bruka okkom til at metta kvann anna vi. Det er snart her i morgon og døylig Guds år vi tikkum. Ja, men så er det så Guds år er vi sammanlokna vi brei. Det er så brei som vi dalt ut og som vånande skal blå til føye for de som høyre. Men kottene det må melast og blå til mjøl er det blå til brei. Og drunar må krøstast er det blå til vøyen. Og så er det østene i løyene. Det skal under en behandling. Annars kan det bare bli en hødd til hødd kunnskaper som vi formidler. Han kan være så teologisk korrekt som han vil vil. Han flyter ikke, og han brøyder ikke i livet til mennesken. Hvis det ikke er født ut i sundebrotna i hjertene, ut i sundesøra i andan. Da Jesus spurte læresmannen der, hva skulle vi få medlekje av alle disse folkene? Det stendte, han gjør det for å røyne der. Han visste ikke alle hva han skulle gjøre. Brei for 200 dinarer, det er ikke nok, det har vært flere tusen. Og så var han som er så dristig at han tør til at dumma seg, hvis kan si at han sier, her er en smadronker som har 5 brei og 2 fiskar, men hva er det til så mange? Han sier, la folk ikke sette seg ned. Og så gjør han det. Han sier, gjør mer da. Han ber ikke lære seg en affære og bøyde breien og fisken ut før enn. Han sier, jeg vil ha det først. Og da han finner det, så valgsikner jeg det og breit det.
og så finner du rett. Og så var det mettet i det flere tusen folk. Det er ikke nødt til tog. Jeg skal han mette i det, og akkurat tog, så må han også få lov til at mottaga det, at sikna det, og at bråda det. Jeg har alltid undret meg ut at jeg leser 17. Timoteus brev, 4. kapittel, at Paulus sier vid Timoteus at jeg fuller av troen etter å sutja til, ta i minst tartøyne, for at det kan være filter av glede. Jeg har selv rått bøten. Jeg har omgått i orska fire til bøten gratis. Det er ringast, visst. Man regner trøst av det. Altså, tarene er ikke noe som skaper meg glede. Men her sier han direkte, ta i minst tartøyne, for at jeg kan være filter av glede. Tarene tja Timoteus glede til Paulus. Hvor er det? Jeg tror til at tarene tja Timoteus var et uttrykk for til den sunderbrottna andan og den sundersåra i hjertet. Og tog visste han det. Timoteus er en med som god kan bruke. Jesus sier såleis at ingen kan være lærersveinen min utan han teker krossen opp daglige og fylgjer meg etter. Hvordan skal man fortelle hatta for menneskene i det? Hva er hakste malene i løyven, kan jeg kom folkene i det? Det er tryggleikje, komfort og underhalt. Det sier man det er likla årene nu at du. Hatt det her som menneskene tror etter. Og så er bjødheimon en person som sier at vil du være lærersveien, måste du ta opp krossen daglig og fylgja meg etter. Er det henne ikke alternativ av bjød? Jeg vil løsne er tann at det er en lærersveien Jesus er. Det gjør en mette, hvis vi kan si det så, som ångkastene finnes og Jesus høy. Det er ikke alltid alle tog som menneskene det har vi røyner at kan man si, fylla sinne og tankene vi, så er hun allikevel ikke nøgt og være det omgang. Man sier ofte at det er flere folk i det som har vært imenske avbjørninger så veldig enn ganske nærkant i fyr. Så at vi skulle tro til jeg vil ta det bedre. Og hatt det bare et ekko av de gamle årene til Jesus at mennesker lever ikke av breie øyne, men av hver en åre som ganger ut fra munnegods. Og jeg minns at jeg pratet med en mann, og han begynner å diskutere synder om trygg og hva slags øyne, og jeg husker meg selv om, altså, skal man tog med at det fører til noe som helst. Jeg skiljer alltid mittlen skeptikere og kynikere, kan si. En skeptiker, han kan ha ærlige spørninger og kan få en fornuftig og konstruktiv samtale, selv om man er pura osamt. Men kynikeren, han er bare ytterligere ofte, så er det virket. Så jeg husker altså, er det en skeptiker eller er det en kyniker? Og jeg har så for helt at det var kyniker. Men så kom jeg så tanke til meg, en godleise hever ångan fri. Han er ångan fri. Og jeg husker, ja, men jeg kan legge meg og sove hver kveld og høtte nere kottan og ha fri ved god. Det kan han ikke. Det er kjent. Og med han, så sier vi han, vet du hva, sier han. Det er fantastisk å kunne fære til sanger hver kveld og legge høtte nere kottan og sove og ha fri ved god. Han hukte på ham. Samtalen en tegn, for så er. Det er godleise hever ångan fri. Hvis du har han frien her, teker du handa frien som han har kjalt fyllt. Takk til hva du finner. Det er mennesker i det i heimen. Selv om det er strempe til trygglede komfort og underhold. De ville betalt en bøndagere for jeg finner øyne nått av trygghetsvøvn. Også det til, jeg var fri ved god, som er det største av alt. Han sunter brotten i anden og la meg enda vi disse myndene som jeg har fra patriarken troarfeiren Jakob. Han tre i røyene, Abraham, Isak og Jakob. God valgte dården til å fære ut. Han fære inn i et land. Jeg skal gjøre deg noe land. Jeg skal gjøre deg til et folk.
og jeg skal gjøre det til en sikning. Og så var han tredje føtter, han tredje patriarken Jakob. Og han husker bare om jeg og meg og mitt. Og hva hender? Han er født i et land, han nøyest affærer ur i et land. Han var født til sin familie til å være født. Han nøyest å si farvel. Og han feres rotene motsatt han ved, som Abians og Abraham i feres. Han var kommet til land, nå er han ved hinvei. Det var ikke annet i høtten hans her enn skjoldsøkning. Og han var det størst ego. Men da han venter hjemme til, og han kommer her til at han er ved å missa alt. Alt er ved å fære for kjøyde til han. Esa var ved å møte honom, og han råkner ved å missa familiene, og bøttene, og konene, og alt. Og omgående kom atter til landet som er landlyft. Kjalt om han opplevd. Til natt han kom god. Og det sender han for en nottarbeiddag. God sjølver og Jakob for å berges av natt. Og nå sier jeg, som onker sier, størst er det som er skilje, og større er det som ikke skilje. Det hatt skilje ikke. Men han var ikke ment til å vinne av Jakob. Og da er det så lyst for deg, så sier så det heter han spyr om navn hans her og alt det. Og Jakob sier vi han, jeg slipper der ikke for du har valgsiknet meg. Og det stender at han valgsiknet han her. Han fikk sikningene. Men det kostet et slag av søyen, av mjøtene. Og han halte i resten av løven. Men at han hadde til en dag, da sørste Jakob som en kjempe. Han fikk et nytt navn, fra at vi Jakob ble en navn i Israels, som er ikke Guds kjempe eller Guds sikrer. Og syren som Jakob opplevde han kostet i et slag, han var bråd. Og han hever et munner med den, det vekkes av livskvalget du kan lese om i skriftene, da Jakob er i Egyptaland og sikner 18 år. Da han tilbær lutende i staven som hebreerpresten. Det er det flotteste og vekkes av livskvalget jeg kan lese om i Gamla testamentet. Han byrjar i elendiga illa, men han enda i vel. Somme mennesker byrjar vel, men enda illa. Akta etter kostei enda av luset, og etter fylgjer så trygg tåra seg. Herre sign dekom, takk for høy jeg kunne døyla nekka tankar vid dekom morgen. I Jesu navn. Amen. Lykke en lysing av færre, så vidt av hors, så tog Herren Thomas Helge Haraldsen heim hestdagen. Han ble 88 år gammel. Thomas er oppvaksen i Sandavai, og hun bor i Arjun, og de har hatt sine daglige gang til middelokkere. Og gjerne for å være etter Atlan, mye dagen klokka 8, men det har vært nære lyst til utvarten, så vi lette dere ha til i hovenom, og be for tøymon, som han, konene og bøttene, og verbøttene og bøttene, som sitter sorg og sakne. Har vi takket her for at vi kunne ha sittet her sammen, og minst til tøyen og lot over tøy til middelokkere. Og takka deg for disse løtten som du gav okken, og be at det for tøymon som vi kjenner, som sitter sorg og sakne her. Vi tok som hanne og bøttene og et lennere. Alt tørre til trøster og styrker teg, vi til trøst som øyne til kan skjeva. Vi letter til tøyner henter og gjerne ferne og be om tøyner sikning i vår året her. Takk for disse løtten og i Jesu navn. Amen.